Temaet for denne filmen det er sammenhenger mellom produksjon og samfunnsendringer. Et kompetansemål går ut på at du skal kunne vurdere ulike former for arbeidsdeling, så skal du drøfte sammenhenger mellom teknologi, produksjon og samfunnsendringer. Vi har jo allerede sett på ulike former for arbeidsdeling den forrige filmen, og i denne filmen skal vi ta for oss siste del av kompetansemålet. Vi skal fokusere på tre ulike tenkere som også er nevnt i læreboken, så skal vi se på hva de mente er drivkraften i samfunnsendringer, og hvordan samfunnsendringer påvirker måten å produsere på. Vi skal først ta for oss Max Weber, deretter Karl Marx, og til slutt så skal vi se på Emil Durkheim. Vi starter med Max Weber, som vi ser på bildet her. Han var en tysk samfunnsviter som var med på å grunnlegge faget sosiologi. På slutten av 1800-tallet så kom han med en ganske sånn interessant teori om hvorfor den moderne kapitalistiske utviklingen så raskt kunne komme i gang i Nord-Europa og bidra til den enorme økonomiske veksten der. På denne tiden så hadde nemlig det protestantiske Nord-Europa opplevd en mye større økonomisk vekst enn det katolske Sør-Europa. Max Weber mente at dette var på grunn av at Nord-Europa hadde gått fra katolsk tro til protestantisk tro på midten av 1500-tallet. Før 1500-tallet så var store deler av Europa, i hvert fall Vest-Europa, katolsk. Og i katolisismen så er det klosterarbeid som blir sett på som den høyeste formen for arbeid. Men på midten av 1500-tallet så gikk Nord-Europa over fra katolsk tro til protestantisk tro. Og i protestantismen så hadde all form for arbeid høy verdi. Altså det var ikke bare arbeidet i klosteret, men bondens arbeid var like verdifull. Idealet nå, det var en streng arbeidsmoral. En god kristen skulle arbeide hardt og leve enkelt, og skape rikdom og bruke overskuddet til å investere. Denne måten å arbeide på passer utrolig bra for en kapitalistisk produksjonsmåte. Vi får altså et skille mellom det katolske Sør-Europa, der befolkningen brukte mye penger på luksus i stedet for å investere, mens Nord-Europa hadde det som Max Weber kaller for den protestantiske etikk. Altså at det å være en god kristen, det var å arbeide hardt, leve enkelt og investere overskuddet av kapital. Overgangen til protestantismen, det er altså en samfunnsendring som la grunnlaget for en kapitalistisk økonomi og da en ny måte å produsere på. Her ser vi et bilde av Karl Marx. Han kom også fra Tyskland og levde samtidig med Max Weber. I likhet med Weber så var også Karl Marx opptatt av sammenhengen mellom samfunnsendringer og produksjon. Men Marx mente at det ikke var så mye religion, men klassekamp som var drivkraften i samfunnsutviklingen. Han mente at samfunnet er klassedelt, og at samfunnet endrer seg med klassekamp. Det har alltid vært en klasse som undertrykker, og en klasse som blir undertrykt. I slavesamfunnet så var det slavene som ble undertrykt av slaveeiere, men slaveopprør førte samfunnet fremover. Og i industrisamfunnet, der klassene består av kapitalister, altså de som eier produksjonsmidlene, for eksempel fabrikkene, og de som arbeider for kapitalistene, altså arbeiderklassen. Kapitalistene, det er de som undertrykker, og arbeiderne de som blir undertrykt. Det er denne motsetningen mellom klassene som fører til sosial ulikhet. Det er kun kollektiv klassekamp som kan endre maktforholdene, mente Karl Marx. Marx mente også at det er nær sammenheng mellom samfunnsendringer og måten å produsere på. Industrialiseringen var en samfunnsendring som førte
knyttet til kapitalismen og den kapitalistiske produksjonsmåten, så bygger kapitalistene all sin makt og rikdom på grov utnyttelse av arbeiderklassen. Overgangen til industrisamfunn har altså skapt en kapitalistisk økonomi som har ført til arbeidsdeling mellom to klasser. På den ene siden så har vi kapitaleiere, eller borgerskapet som eier produksjonsmidlene, som eksempler på produksjonsmidler, det jo bedrifter og råvarer. Og på den andre siden så har vi arbeiderklassen, eller proletariatet som Marx kalte de. De mangler eiendom og må derfor jobbe som lønnsarbeidere for å overleve. Emil Durkheim var en fransk sosiolog som mente at det ikke først og fremst var religion og heller ikke klassekamp, men solidaritet og avhengighet mellom grupper som var drivkraften i samfunnsutviklingen. Durkheim mente at arbeidsdeling er selve limet i samfunnet. Et samfunn er avhengig av at alle gjør sin del av arbeidet. Han så på samfunnet som et puslespill, der hver brikke har sin funksjon og gjør sin jobb for at samfunnet skal fungere. Når alle brikkene i samfunnet fungerer, så er samfunnet i en normal situasjon. Det er dette som er det normale. Samfunn som opplever konflikt, for eksempel revolusjon, det er unormalt, for det er tegn på at samfunnet er sykt. Durkheim mente at arbeidsdelingen i jordbrukssamfunn skapte bånd og avhengighet mellom mennesker. Noen måtte forsvare området, andre måtte dyrke og produsere det samfunnet trengte. I overgangen til industrisamfunn så ble det skapt nye bånd og avhengighetsforhold mellom mennesker. Fabrikkeierne trengte arbeidere, og arbeidere trengte arbeid og folk til å passe på barna sine. Samfunnet bestod altså ikke i konflikt mellom borgerklassen og arbeiderklassen, sånn som Karl Marx hevda, men i et gjensidig avhengighetsforhold på tvers av klasser. Det er denne gjensidige avhengigheten og solidariteten som holder samfunn stabile. Oppsummert så kan vi si at det felles for disse tre tenkerne er at de mener at det er en nær sammenheng mellom samfunnsendringer og produksjon. Alle tre var opptatt av den samtiden de levde i, og var særlig opptatt av hvordan industrialiseringen førte til en helt ny måte å produsere på. Weber legger vekt på religion som forklaring på hvorfor kapitalismen har fungert så bra i Nord-Europa. Marx legger vekt på at klassekamp at det er forklaringen på hvordan arbeiderklassen blir undertrykt, og Durkheim legger vekt på at samfunnsendringer hele tiden skaper nye avhengighetsbånd mellom og på tvers av klassene. Og her får du en nærmere oppsummering.